hverandre, og skulle presentere boka og si at den god, så kan det komme to ettertenksomme konservative karer etter meg og prøve ikke feil og mangler. Den burde jeg ha noen kommentarer til deres kommentarer, men da må jeg først høre deres kommentarer først. Jeg mener at merch og den tradisjonen den springer ut av er en veldig viktig bok. Og den er viktig fordi den tar i tur med det bildet av individet og individets autonomi og individets evne til å gjøre god valg, som har vært hegemonisk i politisk og forstår også mye samfunnsvitenskapelig diskusjon de siste 30 årene. Jeg føler en enorm begeistring for samfunnsforskning som tar utgangspunkt i et forståelse av menneske og menneskelig handling og menneskelig valg, som har klangbunn i mine egne erfaringer om hva det er å være menneske i verden, heller enn en sånn absurd forestilling om rasjonalitet som ikke ligner på noen ting som jeg har møtt eller kjent, og hvis jeg hadde møtt eller kjent det, så hadde jeg vel oppfattet det som psykopati. Samtidig så stiller jeg meg sikkert åpen for å si at du er sånn som er begeistret for begrenset valgfrihet, fordi du orker ikke bruke kreftvalg, og du er registreret typisk akademiker, og det finnes andre mennesketyper, derfor må vi bevare valgfriheten og sånn. Men til dem så vil jeg si at jeg er ikke blitt motstander av ideen om det autonome individ som normativ, altså den normative kjernen i det. Så vi kan ikke gi, liksom, så jeg står her foran dere som en mann som sikkert stemmer mye rørere enn gjennomsnitt her i rommet, og sier til at jeg mener ikke at konklusjonen i denne boken her skal være at vi på en eller annen måte skal overstyre individet, eller gi slipp på de tiltalende sidene ved det autonome individet som normativ idé. Men samtidig så må du ha en realistisk forestilling om hva individet kan få til. Den måten er boken her bygget opp på, essensen, grunnelementene i resonemangene, er at man begynner med et skille mellom et automatisk og et velgende system i det menneskelige beslutningsmaskineriet. De siste 30 årene så har det meste av valghandlingsteorien vi har holdt på med, og det meste av premisset for god høyrepolitikk om å maksimere valgfrihet sånn, det har utelukkende beskjeftiget seg med vår evne til å reflektere over evne til å prosessere informasjon og gjøre mer eller mindre rasjonelle valg. Det folk har i den forskningstradisjonen her sier, er at et eller annet er litt vanskelig med prosentvis oppdeling, for det er vanskelig å telle på en ordentlig måte, men det de alle sammen sier er at mesteparten av det vi gjør, mesteparten av tiden, styres av, da skulle jeg ønske at jeg var psykolog, så kunne jeg vært mer presis om dette her, men det styres av prosesser som vi ikke har, jeg håper ikke har kognitiv kontroll med. Det kan være veldig avanserte ting, sånn som å løfte opp hånden for å gripe en ball som kommer mot deg i flukt, hvor du bare gjør en eller annen form for å gjøre en implicit ballistisk kalkyle og koordinerer en haug med nerver og sånn. Det kan være en instinktiv reaksjon når vi går litt sånn unna med noe lukter vondt. Det kan være vår reaksjon på det vi finner som en tiltrekkende individ av det annet eller motsatt, det annet eller samme kjønn. Men liksom at vi er underlagt en haug. Min tid er igjen. Jeg kan fortelle igjen. Nei. Og poenget er at alle disse tingene som skjer, alle disse handlingene vi gjør, som er av automatisk karakter, de kan nås fram til av andre, de kan manipuleres, styres, og ikke minst så er de påvirket av den konteksten vi gjør valgene våre i. Jeg tror ikke jeg har det. Det er vel ikke, ja. Jeg kan ha lyst til å snakke om bare det i seg selv i 10-15 minutter, men det kan man se på, altså det finner du i denne boken, du finner andre bøker. De av dere som er litt dristige kunne finne det i min bok, Markedets makt over sinnene, en litt mer sånn primitiv versjon av noen av de samme argumentene. Men den grunnleggende ideen er i hvert fall at vi overvurderer grovt hvor mange valg vi tar på den måten som vi normalt forstår som reflekterte og gjennomtenkte. Det gjør oss åpne for en serie med mer eller mindre systematiske skjevheter i måten vi velger på. En annen bok i samme tradisjon, som springer ut av atferdsøkonomien, skrevet av Dan Ehrlich, som kom for et par år siden. Eller er det bare ett år?
heter det predictably irrational. Det er en ganske subtil sammensilling av ord, predictably irrational. Og det er, vi gjør mye rart som avviker fra tradisjonelle rasjonalitetsidealer, men det er på en forutsigbar måte. Ikke sant? Det er biases, det er systematiske skjevheter i måten vi forholder oss til omverden på. Og det styres igjen av kontekst, og den konteksten blir nesten alltid forutnående. Det finnes ikke nøytrale kontekster. Jo, det er kanskje litt dårlig påstand, men det gjør vel ikke det. Men rent sånn filosofisk prinsett, så er det kanskje nesten, eller praktisk, så er det mulig å tenke seg en helt nøytral kontekst. Og så er det da å gå videre fra den innsikten til hvordan skal vi tenke politisk og politisk teori om dette her. Det har to viktige implikasjoner som jeg ser. Det ene er at offentlige myndigheter og de som i prinsippet vil oss vel, har muligheten til å dulte oss i riktig retning i en del sammenhenger. Den andre implikasjonen er at i markedssamfunn, eller i markedskontekster hvor vi er vant til å tenke at vi utøver fri og suverene valg, så er det rike muligheter for å manipulere oss i en eller annen retning. Dette her er en double whammy for de fleste av de som sitter i denne rommet her. Vi sier på den ene siden at staten har et potensiale for å påvirke livene våre i riktig retning, uten å tvinge oss, uten å bruke økonomiske insentiver, men bare med et lite dytt i en eller annen retning, så vil en andel av en gruppe gjøre noe som er annerledes enn hva de ellers ville gjort. Det er mulig at det blir litt overkant abstrakt. La meg ta det eksempelet som er så tidlig i boka. Hvor du også har, du kan bruke vår valg av mat til å justere både markeds og skal vi si do-gooder eller fellesskapsdimensjonen dette her. Altså måten du designer en kantine på påvirker hva folk spiser. Du kan ikke styre deg som individ akkurat der og da, men i en populasjon så vil du kunne få frukt- og grønnsaksforbruket opp og ned med 25% i forhold til en eller annen baseline. Men om du presenterer frukt og grønt tidlig i kantina, om det ligger i øyehøyde, om det er et speil i nærheten av den, så ser det noe mer bygden ut, hvor du legger dessert og sjokolade og sånn. Og det er fordi det er dette si, ikke-rasjonelle systemet, den der lyst- og impulssystemet vårt som griper. Vi vet jo nesten alle, de fleste her som er ærlige og som ikke er veldig ekstreme gjennom dette, vet at man gjør en haug med handlinger i løpet av en dag, som ikke du nødvendigvis ville stått inne for hvis du hadde tenkt ordentlig over den en fremførerverskning. Det er rett og slett bare sånn det er, vi skal gjøre massevis av valg. Og det nurse-folka sier er at, eller Thaler og Sundstein sier, er at om du, det finnes ikke et nøytralt kantinedesign. Så det de oppfordrer til er at folk som har den type ansvar, designer den på en sånn måte at det øker næringsstraten, da øker sjansen for et sunt kosthold for folk. Og det kan altså en del høyre folk og konservative som får en instinktiv reaksjon på det, og tenker at dette er fryktelige greier. Her kommer en eller annen og vet hva som er bedre for meg, og skal påvirke det. Og det er klart at det er en litt ekkel tanke, særlig hvis det er næringsfysiologien som fag er inne på et kraftig blindspor for den tiden hvor din kantine blir designet, hvor du kanskje blir dyttet inn i, altså nå har jeg oppfattet at det er ikke umulig at helmelk blir ernæringsmessig modern igjen. Så det er klart at det er ikke uten videre lett der, men det er i hvert fall folk med gode hensikter da. Men det som er tanken som de som reagerer instinktivt negativt på dette her bør ta opp med seg selv, er at en eller annen utsluttrykke, jævla måte må den kantina være utformet på. Det finnes ikke en nøytral kantine. Det er det ene som... Den andre viktige implikasjonen av denne innsikten her er at, og dette er ikke sant, gode selgere har jo kjent, altså det som er i ferd med å skje nå er at atferdsforskerne og atferdsøkonomene er i ferd med å eksperimentere og avdekke og dokumentere det gode selgere har visst i 40-50 år. At vi er manipulerbare følelser i markedssituasjoner. Hvis det er en eller annen, hvis det er en leverandør av et eller annet produkt som er nødvendig, som er default option, altså som er den du får hvis ikke du velger, så er det nesten alltid over halvparten som handler hos den. Folk har et status quo-bias, folk orker ikke å ta oppgjør med det ene etter det andre. Du kan se det på strøm, telefon, bank, du kan se det på... Altså, Netcom har rigget til min telefon, jeg tror altså at den går på svaren etter 4 ring. Det gjør at jeg får urimelig mange flere, mer kontakt med svarene mine enn jeg vil. Jeg har enda ikke klart å ordne med det, ok, så sitter det sikkert mange ressurssterke høyre folk her og sier at det er... Vi kan ikke regulere hele samfunnet fordi du er en taper som ikke makter å forholde deg til det.